Ja, hola amigos. I dag er det den store dagen hvor vi endelig har tenkt å komme oss til Alicante med toget fra El Campello. Og I dag så lyktes det. Jeg har jo hatt litt magesjau og litt kvalme de siste dagene, jeg så har ikke vært helt I form. Men I dag så tok vi sjansen på å ta toget. Og her har NSB mye å lære. Både av å lage effektive lokaltog, men ikke minst prisene. Altså den billettprisen, tur og tur, Campello Alicante. Du hadde ikke kommet til paradis en vei for den en gang. Altså NSB helt sinnssyke når det gjelder priser. Dette her var billig og bra. Det sånn det skal være. Da får du lyst til å ta toget og la bilen stå. Hvorfor kan ikke NSB finne det? Ja, det mye fin utsikt fra toget, men det var også noe utsikt som var så trist at jeg ikke hadde lyst til å filme det I det hele tatt. Det var noen forferdelige boligkvarterer, altså at det sånn finnes, det jo helt utrolig. Men her har vi da kommet frem til Alicante. Det var jo meningen at vi skulle ha med oss guide I dag. Men mens vi satt her på 100 Montaditos og spiste og drakk bittelitt, så fikk vi jo melding om at det dessverre ikke kunne skje. Han hadde jo da en avtale på en kontroll på sykehuset som tydeligvis trakk voldsomt ut I tid. Så vi var overlatt til oss selv I Alicante I dag. Så derfor så har ikke jeg så mye å si om disse bildene. Jeg synes jo ikke Alicante en fin by. Det kan jeg ikke si. Det alt for mye store, stygge huser. De har en fin strand, men den jo veldig kommersielt utnyttet. Og så har de denne her forvokste utgaven av Hillevågsvatnet med all rikdommen. De som har båder der, de har vel I all vesentlig grad fått det på grunn av arvet penger. Og de som ikke har arvet pengene, de har nok I all vesentlig grad fått det på grunn av korrupsjon. Så et par prosent har kanskje tjent pengene selv. Men den som har slede og tjent pengene selv, vil vel neppe bruke de på å kjøpe sånne store båter. Det ikke særlig fornuftig. Men jeg skal ikke si noe mer. Nå skal dere bare få se bildene fra det forvokste Hillevågsvatnet med all rikdommen, som rett og slett gjør at jeg føler meg litt dårlig når jeg ser det. Og stranden etterpå. Så dere får ha en riktig god dag. Jeg kommer som sagt ikke til å kommentere mer på denne videoen. Ja, en ting må jeg nesten legge til. Jeg som kamerat med en av de som var med på Kon-Tiki I flåten. Hva I verden mener de man kaller denne båten for Kon-Tiki? Det vel nok så på trynet. Det var flere sånne vanlige kommersielle båter som het Kon-Tiki 1, 2, 3, 4, 5 og så videre. Altså, det synes jeg misbruk av navnet Kon-Tiki. Det må jeg bare få si. Det synes jeg lider om.
Ja, jeg er faktisk kamerat med en av de få gjenlevende, eller den eneste gjenlevende det vel, fra Kon-Tiki-ekspedisjonen. Og denne båten her heter også Kon-Tiki. Ja, begge disse to båtene heter Kon-Tiki. Det synes jeg navnet misbruk. Det var bare det jeg ville legge til.
If you don't have any art, you're pretty much lost.